Velkommen til Mannegruppa podcast episode 2. Øy. Mitt navn Kai Eriksen. Jeg har fått med meg co-host og co-admin Aron Jansen I dag. Oh yes, I'm in the house. Og I dag skal vi intervjue en superinteressant og ikke minst positiv person. Det her nemlig sleggemannen fra Nokas Rane. Det var et ran på 2000-tallet som ble begjort på Tellesentralen I Stavanger. Det Norges historiens største ran ever. Det ble en politimann drept, og veldig mange mennesker fikk lange dommer. Erling Havnå, han skylder vel 70 millioner nå til staten. Han har sonet I, jeg tror det var 11 år han sa. Han sa han sitter inne I 11 år, ja. Ja, vi har akkurat tatt en prat med han som vi skal vise dere. Men først litt om sponsorene våre. Vi blir sponset av... Drøbak parkettslipere, du riper, vi slipper, og det gratis befaring. I tillegg så vi sponset av All Bastards tatueringsstudio. De holder til på Sollis plass I Oslo. Og jeg vet om veldig mange fightere for eksempel som de har tatuert, som jeg kjenner, hvor de har tatuert både hele ryggen, beina og alt mulig. Det ser helt rått ut. Mannegruppa Ottar-medlemmer får også 15% avslag på tatueringer der. Dra innom. Bare vise at du medlem for prosenter. I tillegg så vi sponset av advokatfirma Høyvang. Yes. De holder til I Sandefjord, og de har hjulpet oss tidligere med saker hvor menn I gruppa har fått forelegg av forskjellige grunner. Riktig. I tillegg så spesialiserer de seg på barnefordelingssaker og andre ting som vi mannfolk kan få brukt for. Yep. Vi også sponset av nettbutikken sexydoll.no. Og det en sykt spennende nettbutikk som selger sexleketøy for både kvinner, men også for menn. Og det kule med den at de har meget realistiske dokker. Jeg vil anbefale folk å gå inn på sexydoll.no og ta en titt. De selger alt fra vibratorer til flashlighter og til meget naturtro dokker. Do it. Do it, gå inn og se. Yes. Da starter vi I gang. Mannegruppa Ottar podcast episode 2. Yay! Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa. Velkommen til mannegruppa Ottar podcast nummer 2. Yay. Vi vært så heldige I dag å få med oss Erling Havnå. Han jo tidligere kickbokser. Du vel Europamester også, du ikke det? Jo, jeg jo langt ifra det. Jeg har vært en gang. Ja, du I 1980, var ikke det? Ja, da ble jeg født. Ja, jeg også ble født I 80. Ja, jeg møtte Sjokurike I Holland I 77, så jeg har jo sånn sett holdt på litt. Da. Ja, det har du da. Men du hadde også et sølv I 79 I EM, hadde du ikke det? Ja. Ja, og et sølv I VM I 91, ja. Det ganske heftige prestasjoner du har der. Ja, det var rimelig bra, men jeg skryter ikke så veldig mye av det. Du vel kanskje mest kjent for å være, I hvert fall de siste årene nå, for å være sleggemannen I Noka-saken. Ja. Føler du at det noen ganger overskygger de sportslige prestasjonene dine? Nei, I grunn ikke, fordi at det de som ikke kjenner meg som har det. Ja. Alle de som kjenner meg godt, de tenker jo ikke over det. Nei, for de vet jo hvem du ja. Da. Ja. Men hvor tidlig det du begynte innenfor sporten din? Begynte du som barn med kickboxing, eller? Nei, det var friidrett jeg holdt på med som guttunge. Ja. Og, altså, alt mulig. Den gangen på 60-tallet så var jeg født I 57. Og skolelaget, altså skolemesterskap og Groruddalsmesterskap og Oslomesterskap I alle slags idretter, var veldig, veldig sentralt. Da. Så skolen gjorde veldig mye. Så jeg vokste opp med idrett og trening, som var en veldig, veldig... Ja, veldig, veldig
forankret sak I livet mitt, da, som et anker liksom, som jeg hadde med. Hører du si Groruddalsmesterskapet? Du antageligvis fra Groruddalen, du også da, ja, skjønner jeg? Ja, du hører kanskje på dialekt. Jeg født, jeg vokste først I Platogate på Grønland, og så var jeg, gikk jeg på Røtte barneskole og Tveita ungdomsskole. Ja, jeg ikke så veldig langt fra der jeg fra. Jeg fra Furuset, ja, så jeg utflytter jeg da, men det vel mange av oss blitt. Ja, familien min kommer fra Veitvet. Jeg ble jo stasjet I Drøbbak, fordi fatteren ville ikke at jeg skulle bli gangster. De syntes det var så mye gærne folk I Oslo. Det gikk jo rykte om det. Det var jo gærent på den tiden der. Det var vel kanskje litt Texas på den tiden der. Hvordan det I oppveksten din, Erling? Var det mye... Det var jo gjengene vi hadde, sånn så beitvitgjeng, tveitagjeng, altså det var jo, ja. Havna du I noen Nei, gjeng, eller? Nei, det var ikke det. Det var jo noe, bare et uttrykk. Ja. Så det var jo sånn som ikke... Sikkert ikke noen gjeng heller da. Men på den tiden så var det jo mye en mot en, mann mot mann, og det ble mye god gammeldags juling uten at det ble så mye politianmeldelser og sånn på grunn av det, føler jeg. Ja, altså du ble jo, du passerte en del folk som var eldre enn deg, så var det jo stor sjanse for at du fikk litt bryl da. Men så man var jo ofte redd selvfølgelig. Det var kanskje derfor man begynte med kampsport etter hvert da. Men det var en del av men det var jo også rettferdighet der, for du ble jo på en måte ikke skamslått det var jo ikke der. Nei, det det så, du blir nå, ja, føles det som, ja. I 2018 da blir du nesten drept, ja, ja. Men på den tiden der så kunne du kanskje få deg en på trynet og en liten blåvei, så det var det. Ja, du ble så ydmyket først og fremst, det var det som var ja, så du ble dominert da. Du måtte vise at du var redd, liksom. Det var nesten der det var, altså. Ja, du endte opp med å måtte liksom stå med rak rigg og ta julinga, og da var du på en måte mann, da. Ja, ja, ja. Nei, men, det var, men du kan si at det var noe mer urettferdig til det også, men altså, husk på, i dag, eller den gang, så klarte unga seg mye mer selv. Altså, det var... Du ble ikke kjørt I en trening, det har jeg aldri blitt gjort I hele mitt liv. Nei, ikke. Så man ordnet jo seg selv, og det var jo sånn sett mindre farlig også. Og ferdighetsutet, det klart at reitgjæret, der satt jo mange. Ja. De ble plassert vekk. I dag så alt integrert ut I samfunnet, så du kan si at man vet jo aldri hva som tikker og går der. Nei, det mye rart, og nå har jo også mye rart fra andre deler av Europa, og det blir du drept I dag, så det ikke sikkert det mennesket engang har oppholdstillatelse, liksom. Nei. Det, og liksom, la oss si 60-tallet og 70-tallet, så var ikke det tilfellet. Når det var noe som skjedde, så var det noen som du visste kanskje hvem var, eller kanskje til og med at politiet visste hvem det var. Ja. I dag, så når, når dem løser et mord I dag, så det helt andre metoder å tenke på. Mm. Regner med at Interpol mye mer inne I bildet enn hva de var på den tida der. Oppklaring på drapstatistikk I Norge jo ganske bra da. Mm. Ja, I Norge det vel, jeg vet ikke hvor mange prosent som blir oppklart, men... Så godt som 100% ja, nesten ja, der. Ja, ikke sant? Men det, før I tiden så var det sånn, det var ikke telefoner og sånn, du møttes gjerne på kjøpesenteret eller på fotballbanen og sånn, det var ikke så mye netthets og sånn. Nei, vi går jo nå med en ting I lomma som egentlig sporer alt du gjør, hvis du setter det litt på spissen. Ja, ja altså du kan si, og det endrer seg veldig kjapt også, for hvis jeg sier, jeg 60 år gammel, hvis jeg sier til deg at jeg vokste med helt annen tid, hvor gammel du? Jeg 37. Ja, hvis jeg vokste med helt annen tid enn deg, så det ikke sant. Nei. Fordi det veldig, veldig mye som likt der. Men hvis en 30-åring sier det til en 15-åring at min barndom var helt annerledes enn din, så stemmer det. Ja. Fordi da var det ikke det nettet. Det var ikke hva det for noe, så Facebook og alle disse plattformene. De var ikke der, så det helt annen, var faktisk en helt annen tid, altså. Ja. Så, og vi vet jo enda ikke konsekvenser av det som vi har I gang satt der. Det jo et eksperiment. Ja, altså vi har jo ikke sett mer enn tuppen av isfjellet, for å si det sånn. Dette her kommer til å utvikle seg mer og mer. Mm. Jeg ser jo bare på mine barn. Hvis jeg hadde gitt dem en kassett og sagt, ja, hvordan det du skal høre på den her? De hadde ikke visst hva det var. Nei. Rett og slett da. Men, så, mens... Jeg føler liksom, hvis du ser på meg da, som født I 80, og du vel født på 50-tallet. 57, ja. Ja. Vi har nok mer til felles enn hva meg og min sønn har I forhold til teknologi. Mm. For jeg hørte fortsatt på plater når jeg var liten, vinylplater og bånd som faren min hadde. Mm. Hadde noen tatt opp en vinylplate til unga mine I dag, de hadde trodd at det var en sendeplate, ikke sant? Ja. Så det gått langt. Ja.
Det har gått veldig fort. Ja, men litt sånn tilbake til kampsporten igjen. Husker du hvor gammel du var når du satt beina innenfor din første kampsport? Og ja, jeg var 16 år. 16 år, ja. Var det kickboxing det? Nei, ja, det var, den gang så var det karate-blandingssak da. Mm. Men vi gikk jo kickboxing. Det var jo det som var, for å full kontakt karate den gang, som da det samme som kickboxing i dag. Ja, stemmer. Det så, ganske hardt. Og så ble jo kickboxing rent som det het kickboxing. Det var liksom i... Da tenkte jeg for Mokhtar Valid, og det var i 75, jeg gikk over til han da, og trente ren kickboxing. Ja, men dette var i Oslo, var ikke ja, det? Ja, ja. Ja, ja. Så, jeg flyttet til Arendal i 1980. Ja, stemmer. Hva er det som fikk deg til å gjøre den forvandlingen der i livet? Jeg var sammen med en jente som søkte sykepleierskolen, men hun søkte dit, altså, ja, familien min er mye fra Sørland da, men jeg hadde faktisk aldri vært i Arendal, men en par ganger da, før jeg flyttet her hit, men det var rett og slett for at jeg kunne tenke meg å starte en klubb, fakta det, ja. Altså. Ja. Og det gjorde du da, gjorde du ikke det? Jo, jeg startet i 81 og gym da i 82. Og det ble vel populært, for det var vel kanskje ikke så mye annet på den tiden der? Nei, det var jo det, men selvfølgelig, det kan du ikke samles med i dag tjener jo alle på sånne plasser. Ja. I dag har det blitt så veldig mainstream, og, eller veldig i media og alt sammen. Jeg ser for meg at i 1980 så skulle du være ganske interessert for å ramle inn på kickboxing, kanskje? Ja, men jeg hadde ganske bra med folk, men det er klart at det var en litt annen tid. Altså, det var ikke stuereint, altså helsestudiet, det var, du konkurrerte på en måte med idretten, du ble sett på som sånn der konkurrent mot idrettslaget, ja. Så omfor idrettskrets og sånt, de var ikke veldig glad i dette her med, og da kom de med kickboxing, de var heller ikke medlem av idrettsforbundet, og heller ikke surent, så da tok proffboxing opp, så jeg har på en måte aldri vært en del av det etablerte. Nei, idrettsforbundet, nei. Men nå tror jeg kickboxinga er ganske godt inn i idrettsforbundet. Nå er det veldig godt, nå er jeg ute derfra. Så. Ja. Husker du når det skjedde, når Norsk Idrettsforbund tok kickboxing inn? Ja, det er jeg ikke helt sikker på, men det måtte være til 97 og rundt der, for jeg var president når vi ble tatt inn, og ja, da etter det så var jeg ute. Ja, ok. Hvor mange matcher har du gått da, Erling? I kickboxing? Ja. Nei, det vet jeg ikke. Nei. Nå snakker vi 20, 30, 100, 200 eller? Nei, mer 30, ja. 40 kanskje, ja, altså det kommer til å være med å regne, fordi de kampene hjemme var ikke helt fullkontakt, så de regnet ikke med. Nei, så måtte det være internasjonale. Ja, det var jo fullkontakt, men det var ikke lov nok liksom da. Nei. Men det var men internasjonalt så jeg er ikke helt sikker. Det er litt surt hvis de ikke kan nokke noe da. Du har dødskrim på å gi en ordentlig høyre som du vet sitter, og så, faen, jeg kan ikke slå mer enn 50%. Ja, altså det er veldig, veldig vanskelig. Du kan gjøre det, altså derfor den lekkontakt som vi gir med kickboxing i dag, den har jeg problemer med, for at de vil alltid lønne seg å strekke den strikken, og gå harde. Så de har ordentlig med sånn merkekamper at du kan gjøre det, kan du, fordi der er det ikke avgjørelse sånn sett. Nei, det er bare treff og... Ja, der er det bestått og ikke bestått, og da kan man liksom ha sånne sparingsregler da. Ja, det er sånn det går an å gjøre. Men når du skal være norsk mesterskap, for den slags skyld, VM, så er det rart med sånne regler som det lønner seg å strekke. Ja, absolutt. Vi så jo det at vi hadde i thai-boxing, så var det et år her hvor... Norgesmesteren, han ble nokka i finalen, og så vant den på grunn av han som nokka han ble diskvalifisert. Og da synes jeg det er litt fælt når du sender den personen videre ned til Europa eller til verdensmesterskap for å konkurrere hvor knockouts er lov, og så har du akkurat blitt nokka i finalen, da burde vel kanskje han som ble diska heller vært og representert Norge. Ja, det høres jo veldig. Du vant fordi du ble nokka. Ja, og det er sånn, det er litt Norge og norsk politikk når det gjelder sport i et nøtteskall, føler jeg, altså. Ja, det ble litt feil. Det er som en variant å vinne på nokka, da. Det er akkurat det, altså. Du skulle bli nokka. Jeg hadde ikke vært sånn superstolt av seieren min hvis jeg hadde blitt grisenokka i finalen, og... Men det er Norge i et nøtteskall. Vi håper jo det at dette her... Nå er jo i hvert fall boksinga kommet på full vei inn etter at det ble lov. Endelig. Ja, i regi av FRP og den gjengen der. Altså, Norge ligger jo en steinalder tilbake i tid når det gjelder å godkjenne proffidrett i Norge, som for eksempel kampsport. Vi skal jo selvfølgelig ønske at MMA skal bli lovet, men vi starter med boksing. Kjempebra. Ja. Hvordan er det har forandret ditt liv, Erling? Det at norsk proffboksing har blitt lov? Jeg regner med at du har...
Jeg ser jo du har fått en rolle nå som trener eller assistenttrener hos nevøen din, Kai Robin. Ja, jeg vil ikke overdrive den rollen der, for nå har det vært mye nå i høst da. Men jeg har sagt også fra til Kai Robin at jeg må ha litt mer avstand til det, for jeg er ikke så veldig, veldig, jeg har ikke tid rett og slett da, til å følge ordentlig opp. Ja. Så veldig mye av det Kai gjør, gjør noe selv. Altså han, og det har jeg sagt, du må gjøre mer selv hjemme, og så må du... Så jeg må, nå er jeg med på som... Hva skal jeg si, 1-2 ganger i uka jeg trener han. Ja. Så, og, det, og jeg vil helst ikke være i hjørnet heller, altså. At man skal ha andre folk. Ja, jeg skjønner hva du mener, at alt er leid inn av ting og tang. Ja, for, altså, jeg, for mange betyr jo dette. Jeg synes det er veldig gøy at Kai Robin gjør det han gjør. Men som personer så, så betyr det ikke så mye for meg å stå i det hjørnet. Men for andre mennesker så synes det sikkert er kjempegøy, og da er det veldig fint at de gjør det selv. Jeg synes det virker som for han at det betyr veldig mye for han at du står i hjørnet hans. Ja, men du skjønner, det er ikke så mye det hjørnet tror jeg har så mye å si. Det er viktig er faktisk at du er sammen før kampen og garderoben og sånt. Ja, der kommer der nervene. Når du kommer som inn i ringen, så er det stort sett Joby som skal ha regien, og vi kan ikke, det er som, når du står i hjørnet, så kan du ikke ha to mann som mener to forskjellige ting. Der må det være en kaptein. En stemme på må rope. Ja, det er ikke en sier babord, en styrbord, altså, det ja, betyr ikke, du må ha hjem som styrer dette her. Ja, men det er, for han har en amerikansk trener. Ja, Joby Gamage. Ja, stemmer. Altså, ja. Og han er også tidligere proffbokser, er han ikke det? Ja, to ganger verdensmester og gått VM-kamp i Madison Square Garden, og så han, og han gir livet sitt i boksing. Altså. Ja. Er han ansatt via Team Sauerland, eller? Ja, han var det før, men nå er det rett for Kai Robin. Rett på Kai Robin, ja. Ja, han er jo vel, er det 12-0 han rekker å bli på statistikken sin? Ja, det er 12-0. Eller ble det 13? Nei, det var kanskje 12-0. Det er 12-0. Ja, for han hadde jo nå en match i Arendal, for et par, tre uker siden eller noe sånt nå. Ja. Og da var det da han hadde en knockout-seier på et eller annet. Ja, han vant på knockout. Ja. Stemmer. Det var hjørnet, kastet en håndkle. Ja. Dama til motstanderen. Ble jo litt nervøs for at han ikke skulle klare å reise opp igjen neste gang, tenker jeg. Og dommeren så ikke det håndkle å komme inn. Han så det når han tråkket litt bak og tråkket på håndklet, og da bare, faen, matchen over. Det kunne bli stygt. Jubelen sto i taket, det var helt elektrisk stemning, det var helt rått å se på. Ja, men jeg sa altså, skulle du skrive en bokseroman, så kan du ikke skrive bedre enn igjen der. Nei. Det var helt rått, altså. Helt rått. Så nå fremover så er det vel en titelkamp han Kai Robin lukter på, eller? Ja, det er mindre titel, kan man si. Ja, så, ja. Så, men det må jo være et forbund som er ordentlig. Selvfølgelig. Ja. Er det noe spesiell forbund han sikter inn på? Nei, de spiller sånn sin rolle. Team Sauerland har vel nok kontakter for ja, at det... Ja, de har bra kontakter. Ja, for der var vel Brekkehus en god periode også. Stemmer det. Og jeg vet ikke om det har vært flere norske. Jeg husker at han sønn til hans store Tønsberg-legenden, Tangstad, ja. Han også sniffet vel litt på å joine Team Sauerland en periode, husker jeg. Men så ble han en stuntmann i stedet. Så det er mange norske de har vært å lukte litt på. Det er tydelig at det er litt talent som vanker i buskene her borte. Ja, Team Robin har jo bokset lenge for nå, og det er flere som har gjort det. Ja, bra team, altså, helt klart. Ja, og du, bare den der Super 8 som de lager nå med i Cruiserweight og Super Middleweight, det er jo kjempearrangementer, altså. Så det er jo... Det ble mye bedre enn jeg trodde, faktisk. Ja, for det var de som hadde det i Arendal og arrangerte det, var det ikke det? Ja. Og du merket liksom profesjonaliteten, altså. Det merket de. Ja, for da var det 2,5 tusen du sa det var der borte? Ja, 2002-2003. Ganske bra tall i Arendal. Ja, det var det som kommer inn der. Det var fullt. Jeg ser for meg at det bringer den byen litt mer i fokus enn hva som kanskje skjer på en vanlig lørdag der ellers. Ja, og folk var veldig fornøyde, og politiet var veldig fornøyde. Det var ingen slåssing i byen den helgen, så det er ganske uvanlig å være Arendal. Men og Brandberg som var fornøyde, som alle var fornøyde da. Ingen hadde tent på noen boliger. Ingen hadde gjort noe gærent. Alle skulle se noen til oss. Du holdt alle under gata. Det var jo som åpningsseremonien i Los Angeles 84. Ja. Det var, altså, den dagen, det var eneste dagen, jeg er usikker på hvor mange år, som det ikke var forholdt vetende av ran i Los Angeles. Okay. det var på liksom, de siste 40 årene. Så det med sport, altså, det samler folk.
liksom om noe spesielt, det er veldig mye positivt. Jeg tror det med å holde mennesker unna de verste tingene, på grunn av at du har et eller annet å bedrive tida di med. Og hvis du for eksempel vokste opp på Stovner eller et eller annet på 90-tallet, så er det stor sjanse for at hvis du ikke drev med idrett, så ble du rivet inn i et eller annet annet, da. Mye sannsynlig på at det ble det, ja. Ja, for at det var liksom, det var det folk drev med mange steder, da, og ser jo liksom både igjen på Tveita og Furuset og mange sånne steder i Oslo, så var det mye rart som skjedde. Det var gangstervirksomhet. Ja, men når vi er inne på det temaet der, hvordan er det egentlig du klarte å komme fra å være en ganske høyt profilert idrettsutøver til å komme inn i NOKAS-kretsene? Går det an å si noe om det? Mange har spurt om hva jeg gjorde. Jeg prøver å finne svar, finner ikke selv det. Altså. Så du kan si, jeg vet jo sånn, sånn praktisk hva som skjedde, men altså, hvorfor jeg gjorde det? Da må du egentlig bare si at det, for å si sånn, alle mennesker gjør noe jævlig dumt, og så har en personlig rekord i dumhet. Og det er for de fleste mennesker ikke noe problem. Men når den personlige rekorden nærmer seg verdensrekorden, da blir det et problem. Så det er jo på en måte at jeg kan ikke si noe annet enn det. Ja. Altså, nei, så du var liksom ikke en tenåring som gjorde mye faenskap? Nei, ok. Nei, nei. Men jeg har alltid vært liksom vært inntil i miljøen, da, for å si sånn. Ja. Men når du står der med slegga, og ruta ikke spruter, hva tenker du da? Nei, jeg vet ikke hva du tenker da, men altså, du tenker jo at dette her går jo ikke. Nei. Så, og det var jo flere som da ropte at vi må trekke oss. Ja. Men det er liksom, du har kommet i en point of no return, altså du kan jo på en måte ikke gå ut. Så det, ja, det var en veldig vanskelig, selvfølgelig. Pluss at det ligger en milliard med cash rett i den. Ja, omtrent. Så, Men det ble litt dårlig stemning blant gutta da, når den ruta ikke gikk, eller ble det bare... Nei, det er stemning, du kan jo ikke måle noen stemning. Nei, det var hektisk. Men det lydbildet står inne i den tromma der, den bakhåren der, og så får så mye skyting uten noe... Så er du... Pipe godt. Ja, du er ganske borte, altså. Ja. De kulene spruter deg tilbake også når du skjøt på vinduet. Ja, det gjorde det. Sånn, det var i hvert fall glass spruter rundt, altså. Ja, ja, ja. Det var ingen som ble truffet av de kulene som kom tilbake der. Har du sett den filmen selv? Der ja, blitt, hvor realistisk er det den her, føler du? Nei, altså selve, det er jo omtrent veldig nære, kan du si, ja. Så hvis jeg står her og sier, nei, det var helt annerledes, så er det feil. Ja. Fikk du tilbud om å spille sleggmann i filmen? Nei, right. Det er faktisk en fengselbetjent i Oslo fengsel som gjør det. Ok. Nei, jeg vet bare, jeg kjenner han ikke, men det er jævlig mange som jeg kjenner, så kjenner han, og han er en jævlig kul fyr. Altså. Ja, det er bra, det er bra. Mm. Jeg skjønner jo at en fengselstraff forandrer et menneske, men føler du at selve episoden og det at det gikk gærent med et menneske og alt det, har det er det sånn at det påvirker deg, at det er noe du tenker på daglig, eller har du klart å distansere deg litt fra det? Nei, det gjør overhovedet ikke. Altså, jeg har aldri følt den skylda heller, for den, selv om du er dømt for liksom, medvirkning til sånn politidrap, så har jeg aldri følt det på kroppen, at jeg har noe med det å gjøre. Altså. Det må jeg bare helt ærlig si. Og jeg bruker jo ikke mye, nå prater vi om det, men jeg tenker jo aldri på det. Det er ferdig, altså. Det begynner jo å bli noen år siden. Ja, for det er jo angrer du. Og du går ikke an å snakke om hva du angrer på. Altså, man gjør... Ja, nei, du kan ikke sitte og angre. Det er trist, det er, for meg gjør ikke noe heller. Altså, konsekvensen av det for meg er jo for eksempel at jeg lever på minimuseksistens og gjør det resten av livet mitt, til jeg dabber, liksom. Men det er jo greit, for jeg er jo ganske gammel. Men også for unga mine er det da ikke bra, da. Altså, du kan si at... både datteren min og sønnen min møter motstand i forhold til arbeid, i forhold til, så er det egentlig dem de har gått mest utover. Ja, jeg ser jo det bare på Kai Robin også. Han har vel mistet litt sponsorer. Ja, men også, Kai Robin også kan få noe nytte av det, for han får på en måte den pakka som er litt spenning her. Ja, den sånn. Mystikken så det kan slå begge veier, men for unga min så er det jo ingenting. Altså, datteren min jobber jo i fengsel. Du har tenkt deg hvor mye... Altså, ikke på et innsatt, og heller ikke på blant de ansatte der hun jobber om, men andre, hun søker andre steder og så videre, så får hun det trøkt i trynet, liksom. Ja. Så også andre ting hun har søkt på, som på en måte blir møtt, som det legges frem, det eneste de spør om intervjuet er meg, altså. Er det sant? Så det er helt lattelig, og det er veldig rart, for at
mange av de institusjoner og mange av de mennesker som prater veldig pent om den der second chance, om det er politi, om det er fengsel, altså vi skal begynne på en blanke ark etter at vi har forsonet, og så videre, det er ofte de verste folka. Ja. Altså, mange av de FRP-folkene som, fy faen, de sånne narkomane og tullinger og sånn og sånn. Ja, men mange av de gir dem en sjans. For jeg kjenner med et par stykker som driver bedrifter, og de er faktisk veldig flinke til å gi folk sjans. Ja. Men de som predikerer motsatte, ah, hvis de er så flinke og inkluderer og så videre, i praksis er de helt motsatt. Ja, det så det er noe om med proporsjonalt med hva man sier og hva man gjør her, ja, altså. Ja, når det kommer til den moralen her. Ja, for det har vel kanskje i forhold til din situasjon og det å søke jobb og sånt nå. Nei, det er håpløst. Når folk bare hører navnet ditt, så tenk, i hvert fall vi som, har, som er mer enn 20 år, så kommer man jo tilbake til det med sleggemannen. Og ja, og det er jo, du kan si, hvis du begynner å lese disse dommene mine, så er høyesterettdommer, og så er jeg per definisjon så farlig at det må jo, skal jeg leie et sted, så må jo folk ha kulhullforsikring, for det blir jævlig med skyting ut. Det er ikke så veldig lett å spørre huseieren, du har hus på å ta det, for at du kommer til å smelle fælt der. Det er ikke veldig lett å komme inn på en hybern. Det er utrolig hvordan man blir stemplet i media hvis man har, altså det er ikke, du skal egentlig ikke ha gjort så veldig mye for å få navnet ditt stemplet. Og det er vel det vi i mannegruppa 8 her også har fått kjent litt på kroppen da. Vi har jo vært litt i avisene vi også. Og det er også litt derfor vi velger å prate med andre som også vi føler har kanskje fått navnet sitt litt dratt gjennom søla. Og sånn som vi har oppfattet deg også, så har vi egentlig oppfattet deg som en person som egentlig har hatt ganske store ambisjoner i forhold til sport, og har vært en person som har inspirert ganske mange ungdommer og har gjort en feil, og dessverre da så overskygger den feilen alle de andre tingene man har gjort på en, til en viss grad da. Ja, men bare si, jeg vil ikke klage på dette her, altså, jeg bare sier at sånn er det, og jeg synes ikke dette er noen forferdelige ting og sånt, jeg gjør ikke det. Men de, altså de gjør jo ikke noe, fordi de fleste som kjenner meg vet jo at jeg er en omsorgsfull person som også kan ha tøffe elementer i meg og så videre, men jeg er jo alltid satt vare på svake sjeler, altså så jeg har ikke noe, jeg strekker alltid uten hånd, så ja, for stort sett gjør jeg det, så og de vet de fleste som kjenner meg, det er jo det som er interessant, hva en eller annen oppi langt, langt borte mener om meg når jeg dør, er jo sånn sett helt interessant. Det som er nå er jo hva familien din og venner og de folk som er, som du har betydd noe for da, at de har, at du har gått eftermeld av dem. Det føler jeg du har klart å få til ganske greit egentlig, i hvert fall når vi ser deg sånn på Viasat og sånt nå, i forbindelse med boksing og sånt nå, så framstår du som en jævla sympatisk kar, og det er jo noe som de som kjenner deg, som du sier, har jo selvfølgelig skjønt, men når du leser, liksom, hvis du, jeg har googlet litt på navnet ditt nå før du har kommet, og det er jo som du sier, da, det ser jo ut som du er en person som nesten går med AK-en på ryggen og slegga i den andre armen. Liksom. Halleluja, ja, det er bra. Forresten, hvordan var det det var å slippe fri etter alle de årene i fengsel? Det er jævla rart. Altså, jeg satt 8,5 år på lokka institusjonen, nesten da. 8 år og 4 måneder, så var det 2-4 måneder på Bastøya. Og man føler, altså, jeg var tross alt 46 år i en normal situasjon da. Så man trodde jo liksom at det var veldig enkelt å komme tilbake. Men det er ikke det altså. Nei, det tror jeg. Og jeg merket at mye av den innstillingen som jeg hadde da jeg kom ut, den endret seg ganske mye. Det er veldig vanskelig å bli rehabilitert i et fengsel, altså. Det er det. Så i hvert fall sånn som jeg hadde, for jeg var jo ikke ute i arbeid, jeg hadde ikke noe på utsida av fengselet. Men jeg merket bare det å komme på Bastøya, altså med folk som syklet, hester som gikk, og fy faen, det var ikke mange biler, det var to biler da, eller sånne busser, men du blir jo helt forvirret av all den trafikken. Ja. Når du sitter på lokkeinstitusjonen, så hører du hvem som går gående i gangen, og du er, alt er forutsigbart. Du kan poppe ut øya inn, du vet jo hvilke mange skritt er dit, og mange skritt er dit, så du trenger jo ikke syn sånn som du som bort fra leste bøker da. Plutselig så kommer en bil kjørende forbi, og så blir det et svimmel. Ja, ja. Så, og du merker de første permisjonene hvor jævlig trøtt du er. Og jeg kan fortelle sant, altså, det er helt sant. Når jeg kom hjem på Åna, det er jo en av våre verste fengsel i Norge, liksom. Jeg satt der på C der, altså isolasjon, altså. Hadde permisjon. Og da var han selvisolert. Jeg hadde en litt sånn, ja, jeg ble sliten rett og slett av, du kan si, når du går så mange år, og folk mistenker deg for
hele tiden verste ting, ja, verste falsk tanke om deg hele tiden. Det gjør noe med deg, altså. Når du egentlig en mann som du kan stole jævlig på, ja, og så får du det hele tiden. Så det var borte, og jeg får si, når jeg kom ifra noen personer, så kyssa jeg Kjellegjør, altså. Jeg sa aldri mer forlater deg, jeg lover det. Og jeg sa det i fengsel, skal jeg gifte meg igjen, skal jeg gifte meg med en fengselskjeller, for da kommer jeg aldri til å svikte. Så, ja, det er jo så skrudd ble du, altså. Så, og det er klart å komme derfra, og han, det sier han er sjefen på Basti også, han sa at du var veldig skadet i huvudet, ærlig. Fordi du kommer til sånn valg da, hvordan skal jeg ha det? Skal jeg ha i mange år og ha det vondt hver dag? Eller skal jeg prøve å få det til å bli jævla bra? Og valget mellom å ha det vondt hver dag og bra hver dag, det er jo ganske enkelt for de fleste av oss. Så da valgte jeg å se på alt det som var helt fantastisk med å sitte inne på en celle. Og etter hvert ble det jævla mye. Så det var liksom litt skummelt egentlig å komme ut på gata igjen? Ja, altså du, den dag i dag, hvis jeg skal si, hvis jeg skulle tatt et år og få slappe av litt da, så ville jeg valgt å lokke av fengsel, og sitte helt isolert og lese bøker og trene på selv og bare gi faen i alt. Og det er jo en egocentrisk, deilig sak, hvor du luller deg inn i sånne der, særlig for jeg som aktiv på trening og har de tingene, så jeg holder jo fysisk formen og leser mye bøker, så du holder deg rimelig klar i huet også. Plus att du får mat akkurat tre gånger om dagen. Ja, och frukost, lunch och middag. Ja, så nu jag hade så vondt av de människorna ute efter vart jag sa unga mina måste gå i snö och dritt till skolan och folk som upp och slitna och men här sitter jag och duller och trallar och lallar. Så jag hade ju konstant dålig samvittighet för jag hade inte lov att bidra. Alltså du får fan inte lov. Nej, du sitter spärra. Ja, du får, altså, kan jag få lov att göra nytt där? Nej. Och det är för en man är alltså kan si, vad är att vara man då? Det kan egentligen spöra eller en vuxen får si sån. Det när du har barn så sitter du på en dassen så ropar du färdig och kommer någon och torkar dig. På ett visst tidspunkt så stoppar det här. Du grejer dig mer och mer själv. När du är vuxen så grejer du mer än dig själv. Då kan du ge till andra också. Det är nog det som är vara vuxen. Alltså du klarar att ordna dig själv och så har du gärna för unga, kanske lite för nabor, så det är vuxen. När du sitter inne så du får lage egen mat igen, du sitter egentligen kan du bara sitta och gapa alltså. Ja. Så kommer nästan någon sondeföderare. Det ställs så större krav till en med Downs syndrom som är 18 år som lever i samhället än det gör till en man som sitter på locka fängelsecelle. Og det ikke sunt på sikt, altså. Nei, så du tror kanskje sånn som kriminalomsorgen burde kanskje innføre litt mer arbeid? Altså, og... du må stille krav og ha forventninger. Det det du må gjøre. Og stille mye mer krav. Det voksne mennesker, tross alt. Vær så god, stå opp. Når folk kommer for tre, så flink til å stå opp morgenen. Så, seriøst. Altså, det veldig snilt gjort her, da. Og sier det var omsorgsfull, fin, liten betjent. Hun jenta som da, synes jeg var så flink til å stå opp morgenen, men... Jeg prøver å forklare, hør nå, dette her har jeg tross alt gjort 30 år før du dreit i din første bleie, så hadde jeg stått til om morgenen. Selvfølgelig gjør jeg det her også. Ja. Så, ja, det som om kriminalomsorgen skal mye, stille mye strengere krav, og så ha mye mer forventninger, og så må man lønne seg å være ordentlig, for eksempel, du må ha en lettere reise, raskere ut i arbeid, og få mer... utslutning av, og det er veldig mange flinke fengselsbetjenter, og det er mange flinke ledere, det ikke tvil om altså. Så det de som ikke det selvfølgelig, men sånn det jo alle yrkesfag, samme kan du si om politiet, mange flinke, og så det mange som ikke det. Ja, det gjelder vel kanskje alle jobber, du skal ikke se lenger ned til for eksempel snekkeryrket, så har du jo mange som dødsflinke, og så har du noen som huset nesten detter når du ferdig, ikke sant? Det sant, men det litt forskjell på det også, at hvis du jobber i staten, så det litt vanskelig å få sparken inn i snekkerfirma, altså. Ja, du gjør det nesten ikke det. Du er tømrer, så... Ja. Da det rett ut. Er ut. Ja, ja, mens hvis du hvis du for eksempel en alkoholiker ansatt i kommunen, da det jo sånn AKAN-prosjektet, og så du får så mange sjanser at du får vel egentlig aldri sparken. Nei, så... Når det gjelder jobb, skal du jobber jo ikke nå, gjør du det? Nei. Fikk du noe gjeld til dette grannet, eller? ja, jeg fikk en sånn der... Jeg snakket med Jonne Tjenerupig om vi satt og slo noe øl på sånn, noe vi kallet byggemøte, han gamle byggegutter, kamerat av meg. Og da fortalte jeg trodde jeg hadde fått igjen på 12, men det var 10 millioner siste renteregningen vår da.
Og den ganske morsom da. Og for Jonna har spurt om hun kunne utsette I 14 år da. og da hadde hun sier, ja, får se på sånn slopp på den opp da. Og så sa åh, sa hun, nei, først, nei, det blir ganske vanskelig, sier vi I starten. Ja, må du sjekke da, og så bare hører hun og sier, oi, jeg tror det var personnummeret ditt, jeg sa. den der. Men det en, det en bot som staten har gitt til deg på grunn av... Ja, det sånn statens innkrevingssentral, og den sitter I resten av livet, det ikke noe forhandling på. Så det, men det jo ikke fysisk mulig å betale det for en vanlig nei, person. Nei, altså, no, du kan si, de gjør jo sånn sett ikke noe å leve på minimum 60, så du får jo mat da, sant? Men det, noe av problemet med det jo at det veldig vanskelig å gidde å bidra med noen. Det jo det som problemet. For at når ingenting... Når du får 100% skatt, så det litt mye. Og så det et problem til. Når man lever på minimum, så har du ikke mer å ta. Og da kommer vi til den der freedom is another word for nothing left to lose. Altså på en gang når jeg kjører forbi en sånn fotoboks, så kan jo jeg bare vinke til dem. For hva du sender av meg av bøter, så vil du jo aldri bli betalt. Så hvis jeg betaler på TV, så bare for å ha en moro å betale. Ja. Det spiller ingen rolle. På en eller annen måte, det her høres jo jævla ironisk og litt sykt ut, men det gir deg på en måte frihet ja. På grunn av, om, la oss si da at du kjører uten sikkerhetsbelte da, og så får du 800 kroner I bot. Ja, altså, om du har 10 millioner og 800 kroner eller ja. Om du har 10 millioner, det ikke så veldig mange promillene forskjell. Ja, man sier 10 millioner, det var renten også. Det var renten, ja. Ja. Så det var, det... Hvor mye det vi snakker da? Jeg tror jeg 68, men jeg følger ikke med på sånn, det veier ikke. Med andre ord så det blir nesten litt som de fengselsstraffene man har I USA, når det gir ja. Folk mer tid enn det du har igjen av livet ditt da. Ja, så når du får 1050 år, og så får du lapp på TV opp på det liksom, ja. Så det ikke noe poeng. Det litt sånn urealistisk at noen av dere der skal klare å tjene 70 millioner ja. I etter en sånn sak. Nei, men når jeg har snakket med noen politikere og sånt om det, så har jeg prøvd å forklare at hvis du hadde tatt min eksistens, og så, så trakk dere så mange prosent derifra opp til en viss mengde, og så deretter tok du alt til slutt. Eller at du kunne ha en formue til inntil 500 000. Fordi for meg, jeg gammel, det spiller ingen rolle for meg. Men for andre mennesker, la oss si en 30-åring som skal komme ut og begynne på et liv på utsida, hvis han går til damen sin, eller nye damen han treffer, og sier, du, bli med mitt liv, for jeg skal leve på minimums eksistens resten av livet. Det blir herlig. Bli med. Altså, det neppe noen damer som hopper inn på det, og han kan aldri eie noe så videre, og da jo veien til kriminalitet blir jo da ganske kort. Ja, det var litt den jeg hadde tenkt å legge opp til, for at det, altså, du kommer ut med, la oss si, 70 millioner I gjeld. Mm. Og en 200-lapp I lomma. Og en 200-lapp I lomma. Jeg vet ikke hva du får når du kommer ut, om det brødbong, eller om det 200-lapp, eller hva det men jeg tenker sånn, altså, da har du valg da, mellom å jobbe, la oss si at du tar en ekstra jobb da på bensinstasjonen. Du ser jo ingen, om du jobber et par sene kvelder da, sånn som vanlige mennesker kan gjøre for å spe på litt salt I grøten til sydentøren, de vil jo ikke du se noe til, for nei. Alt du tjener over det du skal ha utbetalt, det vil jo staten ta. Ja, stort sett kan du si sånn. Og da har vi jo et samfunn hvor det jævlig raskt å falle tilbake enn der man var, på grunn av at det rett og slett økonomisk mye mer lukrativt. Ja, ja. Og I hvert fall hvis du ikke får godkjent gjeldssanering, da, det jo I hvert fall kjørt. Ja, ja, men det får vi ikke. Det ikke sagt om det. Det kommer vi betale. Nei. Men du får rett og slett ikke tegnet et mobilabonnement, du da, I nei, ditt eget navn en gang? Nei, jeg har ikke noe sånt, ja. Nei, det jo ikke, det jo ikke så veldig rart da at folk som på en måte har sona blir kanskje negativt innstilt til systemet vårt, da, for at det jo bygd opp for å feile etterpå. Ja, altså, nå ikke mange som I den situasjonen jeg, så det jo også grunnen til at de bare kan gjøre det, for at, det gjelder så få, så, sånn sett, så jeg spiller ikke mye råd, men prinsippet blir litt feil. Og det at, fordi at man skal, altså, arbeidslinja veldig, veldig bra, positiv, og den, det skal lønne seg å jobbe, så ikke lønne seg å ikke jobbe, det sånn det bør være, og da burde det være gjennomført hele veien, så man fikk noe mer igjen da, ikke sant? At du skal, ja, at du en gullerot I igjen, og det jo ikke det for, altså for noen av dere som sitter med millioner I gjeld, så jo ikke noe gullerot. Nei, så blir det jo sånn, blir luren dreier, altså, ja. Svart, og du må jobbe, ja. Du må rett og slett jobbe svart, ja. Hvis du skal liksom være sånn nesten på innenfor loven, det jo selvfølgelig ikke lovlig det heller. Eller så må du fortsette der du slapp, ja. Og da risikerer du selvfølgelig igjen nye år inne. Ja, ja. Nå det helt uaktuelt for meg, det kommer aldri til å skje, men jeg mener, hvis du tar i prinsipp med sted, så bør man
Vær flink, vær varsom med å sette folk i sånn låst situasjon når de kommer ut for lenge. De bør være håp, liksom, for alle mennesker trenger håp. Trenger å være lys i den økonomiske tunnelen. Jeg skjønner jo, man jo fri, jeg skjønner det, men du egentlig fri når du har 60-70 millioner i gjeld, liksom? Og du kan ikke tegne et internettabonnement, du kan ikke gjøre ditt, og du kan ikke gjøre datt. Man blir jo veldig begrenset i livet sitt. Man blir avhengig av andre mennesker, gudet til andre mennesker, som kan tegne en mobilabonnement, hvis du vil ha det. Hvis ikke, så må du melde deg nærmest ut. Ja, hvis ikke, så, men det er så vanskelig i dagens samfunn, som vi snakket om tidligere i dag også, at 2018, teknologien banker på alle dører rundt oss. Du kommer ikke unna internett. Du får nesten ikke betalt en regning uten å ha internett. Men når du ikke nesten kan tegne et internettabonnement da, på grunn av at du har sona, da tenker jeg da har du feilet godt et sted. Altså. Det er feil et eller annet sted. Det er kanskje feil å rane Nokas også. Men man vet jo aldri hvor man kommer inn i livet, hva man gjør. Men feil er feil, gjort er gjort. Hva kan jeg gjøre videre? Plutselig, som sagt, du sitter her med en regning, du skal betale en regning, men du får ikke internettabonnement. Nei. Da er det noe gærent. Da har den straffa di, den får du egentlig aldri sona ordentlig da. Nei, det gjør ikke det. Nei, det gjør ikke det. Altså, du kan si, det er jo, sånn skal man si, du har fått en livstidsstraff da, hvis du skal leve, og det har vi jo i prinsippet i Norge, hvis du skal leve resten av livet ditt, uten mulig for å tjene penger, så er jo, men de sier at, jeg tar råd til å si, ja, men det er ikke straff. Og det som er gledelig med det er jo at hvis du da sier at alle pensjoner detter ned til minimumseksistens, også på politifolk og de som blir staten, så er jo ikke det straff. For det har jeg sagt at det er ikke straff. Så da har vi mye god økonomi å gå på i fremtiden. Selvfølgelig er det straff, men du kan si, jeg er født til 57, jeg har ikke sånne materielle ting som jeg trenger. Jeg har ikke det, altså. Du bytter liksom ikke telefonen. Jeg lever et veldig rikt liv, altså. Hva hadde du gjort i dag, hvis du hadde kommet av med alle penger og ikke hadde blitt tatt? Og... Jeg vet ikke, faen, ja. Hva hadde du levd, ja. Men, Jeg vet ikke om det hadde vært noe engang. Drekker jo opp, eller? Nei, jeg vet ikke, faen, ja. Det er vanskelig å si. Du hadde ikke noen planer om hva du skulle gjøre med penger? Nei, jeg hadde ikke noen planer helt sånn, nei. Men når dette spørsmålet kom til deg en eller annen gang, om du ville være med, var det spenninga, eller var det økonomien, eller var det begge deler? Det var begge deler, egentlig, ja. Og så alltid synes det var sånne, når du ser filmer om store ganger, jeg synes det er veldig, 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 veldig spennende. Det er jo en manneting. Ja, ja, så liksom, jeg synes det var... Men så var det ikke så spennende heller. Nei, det ble vel kanskje ikke så spennende etterpå. Nei, det var sikkert spennende der. Det ble bare bunt, liksom. Ja. Sånn, sånn som kan si, hvis vi skal bruke noe ord, så selvfølgelig angrer jeg. Jeg skulle ikke gjort det, og særlig er det tatt for selvfølgelig de som var skadelige der, men også de sånn gjennom soning er veldig mye for unga mine. Det er jo, jeg forlot en sønn på 10 år gammel, og jeg kommer til, og veide noen 20 kilo, så kommer jeg tilbake, så får jeg julinga, altså. Gaute, sønnen min, han er jo steinhard og slår som en hest, liksom. Han bokser han nå, eller? Ja, han har gått en kamp, han er ikke så veldig interessert, men han er veldig atletisk, da, og ja. Mellomvekter han også, så han veier rett under 80, tenker jeg. Så, og veldig, veldig dyktig. Og samme datteren min, hun var 15 år, altså nå jobber jo som fengselsbetjent på Bredtvet. Ja. Det er jo det her som på en måte er straffa di, da. De årene, ja, de får altså, du aldri igjen, altså. Jeg har jo barn nå, så jeg har en som er 10 nå, jeg har 3 faktisk, men jeg har i hvert fall en som er 10, og jeg kan tenke sånn at hvis jeg bare ikke hadde sett han på 2 år, da, så hadde det skjedd voldsomt mye, da. Og du som satt i... 11. Ja, 11 som har sittet totalt fra... Ja, 21 år, da? Altså, du kommer tilbake til 21 år? Kommer tilbake til et voksent... Du forlot egentlig et barn og fikk igjen en kompis nesten, da, for du kjenner jo nesten ikke barna dine da, liksom. Ja, det er jo den verste straffen man egentlig... Men de var jo flinke til å besøke meg, da. Det var med å du kan si de første permisjonene jeg hadde, frem til jeg fant meg kjæreste, faktisk, så var de hos meg hele tiden, på hver eneste perm. Så de ga veldig mye tilbake til, altså, det må jeg bare si. Det er godt å si det, for det er mange som blir glemt også når de sitter inne. Jeg tenker sånn, vi i mannegruppa, vi er jo en svær gruppe med 62 000 menn, og jeg regner med at det er mange som sikkert hører på nå, som har vært i den situasjonen hvor de kanskje har følt seg glemt. Da. Ja. Og det er viktig å ta vare på hverandre også. Ja, men sånn tenkte jeg veldig mye inne.
Altså jeg hadde jo vondt av alt som var ute, men jeg tenkte på alle de folka som ikke hadde noe, og som de har ikke gjort noe gærent. Og likevel så sitter de alene. Altså, jeg har blant annet en nevø, han er født med ryggmargsbrokk og sitter i rullestol på Grønland, Oslo. Og så, det er hans liv også, det er ikke småtteri av utfordringer han har. Han har, hva faen, har ikke gjort noe gærent. Og jeg har kamerat fra meg, mens jeg sitter inne, som har mistet unga sine i kreft, i ulykker. Altså, de har aldri gjort noe gærent. Hva så straff er det da? Hvis jeg skrev til kompis om sønnen hans fikk hjernekreft, da. Han har trent på gymmet og lekt med unga mine etter datteren min var liten. Og da dør han av kreft mens jeg sitter inne, og så skriver jeg til ham. Altså, det var før tingretten. Så, om det, jeg blir dratt ut på det torget og blir skutt i Stavanger, så er det faen meg mindre straff enn det du har fått. Og du har gjort noe gærent. Nei, ja, det er egentlig helt sykt. Ja, altså, hvis du tenker på altså, og det er mange ganger jeg satt inne også, som jeg sier, så privilegiert. Jeg er frisk, unga mine er friske, foreldrene mine lever. Faen hvor heldig jeg er. Altså, du må greie oss, og folk, altså, det første brevet jeg skrev igjen til mor med, så skrev jeg: mutter, dette er ingen katastrofe. Hvis jeg hadde fått uhelbredelig leukemi, det hadde vært katastrofe. Jeg kommer sannsynligvis ut igjen. Om ikke altså lever det greit her inne. Så det er ikke lag dette til mer enn det er, for det er ikke verre. Det, akkurat det du sier der, og tror jeg er en ting som alle kan ta lærdom av, da, for at mange ganger så har man en tendens til å male ting svart. Da. Ja. La oss si at du får restskatt, da, 25 000 for eksempel. Sånn som meg og Aaron, da, vi hadde sikkert malt hele situasjonen svart, og tenkt at nå er det ikke vits at jeg gjør ditt, og at for nå har vi 25. Og det er liksom fascinerende og inspirerende, ikke minst, å høre at du liksom ser såpass lyst på ting etter at du liksom har blitt frarøvet store deler av ditt voksne liv og mistet mye tid med barna dine, blitt satt i den gjeldssituasjonen som du er i, og likevel så går du rundt, og du virker jo veldig lykkelig. Ja, jeg er veldig privilegiert. Ja. Altså, jeg fant meg en kjæreste, som jeg får ikke på ungdomsskolen på Tveita sammen med. Ikke på Tveita sammen med. Ja, men hun var jo kjempefin dette også, men faren hennes var jo skikkelig sinne av politimann, og han ble kalt et av store ulva. Han Eirik Jensens i bok, så er det et par sier om han. Okay. Han var ordentlig, så hun var jo livredde for han, så hun klarte ikke å få tak, hun fikk ikke noen, ingen gutt tørte å være sammen med hun. Men i alle fall, jeg traff hun etter, altså, på en permisjon, så har vi hatt kontakt, og så ble vi kjærester. Og det er klart, det er også er veldig bra, for da har du på en måte noe robust som, på en måte, som er et anker i livet, ja, ja, du har noe å leve for. Ja, ja. Altså, og jeg bestemte meg veldig for at jeg skal ha hun, altså, kjempe så jeg klarer å prøve å få ha hun livet ut da. Altså, jeg har ikke noen ambisjoner om noe annet enn det. Nei. Så jeg har veldig sånne små ting som jeg har som liv med. Og det er klart, at man er heldig, det er ikke tvil. Altså, det er ikke mye, det er ikke mange institusjoner du skal se på før du, altså, hvor folk lider. Hvor det er veldig lett å finne ut at fy faen, den restskatten, eller den parkingsboten, vet du hva, det gjorde du egentlig til syvende og sist veldig lite, men det er ikke det, vi skal jo selvfølgelig bli forbanna da. Ja, ja, det er ikke det, det er ikke det jeg sier. Jeg blir forbanna når jeg får en bot og parker nede i byen, og ja. Helvetes Miljøparti, det grønne har tatt over hele Oslo, og så kommer jeg til, så har jeg 900 kroner på vinduet, da blir jeg forbanna. Du gjør det, er sant? Men det er bare at, hvis du, da skal man bli forbanna, og det er alt jeg gjør, men hvis du blir sittende for glad for mye ned i sin egen navel, ja. Så er det noen greit å riste løs og så prøve å se litt annerledes på det. Altså. Ja. Se det store bildet, for at det er jo liten bagatell, da. Ja, det er jo, det er jo, egentlig. Ja. Det er jo ikke verdens undergang å få en trafikkbot, men... Det er surt, men det er jo som Erling sier, at det er, hvis man ser helheten i det, at man er frisk, og hvis man ser på alt på den måten der... Ja, friske unger, det på da. Vi hadde jo en som heter Henrik i vår gruppe, da, som hadde en sønn som heter Max, og han kjempet mot kreft lenge da. Ja, fy faen altså. Og vi har jo vært veldig tett med han, og vi har jo spist middag med dem en gang, og jeg har holdt egentlig kontakt med dem hele veien. Og da, han gikk jo dessverre med på grunn av kreften nå for i fjor,
Og det har egentlig gjort at uansett nå hvor ille ting på jobben, og vi har en drittdag, eller hvis man har kranglet med kona, et eller annet, da, så tenker jeg liksom at det jeg har, at jeg har to eller tre friske barn, og at liksom jeg kan leve det livet jeg gjør, at jeg går på to bein. Jeg setter mye mer pris på alle de tingene der, etter at jeg har vært så tett på elendighet som det med han Max. Og jeg regner med at jeg merker jo på deg at du har blitt veldig positiv, og det er vel sikkert på grunn av du ser det store bildet nå, etter at du har hatt mye tid til å kanskje reflektere over livet da. Ja, jeg har alltid vært litt sånn filosofisk. Jeg har alltid vært der, piska folk på trening, altså, ja. Dro dem gjennom to minutter, og de skriker og klager, så dere kan trene, ingen grunn til å klage. Altså bare å få lov til, å kunne få lov til å trene, vet du hvor heldig det er? Masse ja. Mennesker som ikke kan så, liksom, gjøre av de tingene. Så tenk deg litt om før du begynner å klage for mye. Som jeg sier, du har lov til å si at dette er jo vondt, altså. Det er ikke det med på trening. Men du har lov til å få tilsvaret. Ja, helt enig. Der har jeg... Han der Kai Robin, han holdt på å få en rolle i en spillefilm. Ja, jeg hørte det. Altså, så det var en tysker som fikk den rollen i stedet. Ja, ja. Er det rock i filmen, eller? Ja, så var det Sage Northcutt, som også var nominert da, til å være ungen til Dragan, eller hva det var for? Ja, Ivan Drago. Ja. Ivan Drago, ja, stemmer. Fra Rocky. Ja, ja. Han var helt konge. Store russer. Der, ja. Ja, han kan jo minne litt om Dolph Lundgren på sin måte. Ja, mange ligner faktisk litt på Dolph, da, men... Ja, ja. Ja, når du sier det, så var vel kanskje han litt lik? Ja, men jo, det er, sykt, det er jo en morsom film da, men det er Creed-greien og ja. Rocky-greien, men det er jo seriøst altså. Han har jo Dolph Lundgren, han har jo utstrålet som en sex-sement da, så det er jo hva slags skuespillertalent som skal fylle det. Det tror ikke det er rare greien altså. Han hadde vel en setning, var ikke det? If he dies, ja. He dies. I'm going to break him. Han trente på det laboratoriumet med fullt av medisiner og steroider, ja. Mens Rocky løftet tømmerstokker. Ja, og mokka snø liksom. Ja, og mokka snø. Det er, jævla bra oppkjøring. Ja, veldig inspirerende film. Jeg tror nok heller jeg ville vært inne i varmen og løpt på mølla. Ja, altså. Ja. Det gjør jeg, ja. Det tror jeg er mer effektivt. Jeg tenkte jeg skulle spørre om hva egentlig er planen videre. Hva skjer nå videre? Hva skjer med deg? Hva skjer med Kai? Hva er planen? Nei, jeg har ikke noe sånn... Jeg vet at han skal jo bokse antagelig to kamper i, jeg tror det blir Tyskland. Og neste er april, tror jeg. Og så blir vi en tidlig høst, og så blir vi antagelig nytt stevne i Arendal i november eller noe sånt da. Kongen. Og da håper jeg det blir en tidlig kamp da. Da skal jeg også gå. Ja, så du også går, det er kult. Og så, for meg så blir det jo, jeg kommer til å være litt i stedet på treningen, altså. Jeg må prøve å få meg sønnen min også, han er altså god, Gaute gjør godt nytte, altså infight og sånn, han er jævlig god da, sterk. Så, og være med litt på det gymmet i Arendal da, og det vil jeg også være med på. Så er det småjobbing da. Ja. Ja, far min døde jo, første jule da, og mor og far var sammen i 74 år, gift i 67, så klart det. Og far med han var ikke akkurat stille av seg, for å si sånn, så han, du merker han er borte, for han var ordentlig kar da, så mye humor og mye morsom. Så jeg prøver å være litt i stedet for de gamle sånn også, i og for seg være litt i stedet for folk da. Ja. Det er en bra plan, det. Ja, det har jo vært en veldig, veldig positiv og inspirerende prat for egentlig alle mannfolk, som enten om du har havnet ufør eller ikke. Det er egentlig utrolig gøy å ha en så positiv prat med noen som har blitt mart så negativt i media. Så på grunn av grunn så er det her, om du har hatt det jævlig, tenk positivt. Ja, se det store bildet. Helt klart. Mm. Utenom det så kan dere selvfølgelig følge mannegruppa på mannegruppa.no, eller mannegruppa.ottar.no er det. Aron kan følges på Instagram på IronFistMMA. Og jeg kan følges på Instagram på alfakrøllkaieriksen med Kai med Y og Eriksen med to S-er. Husk å trykke på abonner-knappen når dere hører på, eller når dere har hørt den podcasten er ferdig. Subscribe på engelsk. Da vil dere få neste episode opp i notification-feltet på telefonen når det kommer en ny episode. Yes. Så da sier vi takk for at du kom, Erling. Takk for at vi hører her. Ja, Otto!
Mannegruppa.